Hei alle sammen, velkommen til Swag Sunday. Nei, nei, å oh, nei. Nei, nei, nå kan vi begynne. Oi. Hei sånn alle sammen. Ja, men jeg så jo. Nei, ok. Hallo alle sammen, velkommen tilbake til Swag Sunday. Godt nytt år. Hallo, godt nytt år. 2016. We are back in working mode. Petter, back in the work, yeah. Boom! Lag en, lag en forutsetning. Altså, si hva som... Hva, 2016, hva år kommer det til å bli for oss? Det kommer til å bli 2016. Det, ikke 2016. Det blir året når den første avisartiklen står om oss. Og han har enda ikke drukket Red Bull i dag. Velkommen tilbake til Swag Sunday. Programmet hvor vi driver og prater drit, og dere sitter og hører på. My favorite kind. Vel, ja, vel, vel. Por favor. Så, hvordan har det gått med dere da? So good. Det har gått ganske bra. Det har vært ganske deilig og gjort ingenting. Jeg kan si det at jeg startet det nye året med å gå meg en tur. Første nyttårsdag. Jeg gikk cirka 10 minutter før jeg falt opp og vredde foten. Så Dan måtte halvveis bære meg hjem, og så har jeg lagt på sofaen siden. Nei! Hvordan ser foten ut nå da? Ja, det begynte å bli bedre. Nå kan jeg gå på den. Ok, så bra. Yeah. Jeg gikk faktisk nyttårstur på første nyttårsdag. I Stavanger by. Gikk det bedre enn min? Ja, det vil jeg påstå. Men bakkeriet var stengt, altså, så fikk jeg ikke boller. Oh no! What you gonna do? Jeg endte opp med å ligge på en stein i 30 minutter, mens Dan gikk ferdig turen med Dexter. Jeg brukte ikke så langt. Mye interessant dere har gjort det, Romulen, det må jeg si. En times tur. Vi stod så på nyttårsrakettene på Fløyen, ja. Say what? Det har jeg aldri gjort før. Tror jeg ikke dere gikk ut til hverken på julaften eller noe sånt. Jeg håper i hvert fall at du der hjemme har hatt en fantastisk flott ferie. Flott feiring av jul hvis du feirer jul. Flott feiring av nyttår hvis du feirer nyttår. Og hvis vi ikke feirer noe av det, så håper jeg bare du har hatt en fantastisk deilig ferie. Jeg kan bare se deg at her bak har vi gavetårnet vårt. Ting vi skal bruke når vi flytter ut. Så jeg vet ikke hvor vi skal oppbevare det nå, men det står der. Hvem som ringer deg? Hva er det du holder på med? Vi ser en gave! Ok. Skal alle vise frem en gave? Kan jeg gå og hente en gave og vise frem? Ja. Det kan du få lov til. Dan, kan du hente en gave, men du vet hvordan du skal bruke. Hva er det som skjer? Den gave likte jeg. Vi fikk etter gave. Linden, hallo. Are we flicking the money? Dun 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 dun. Jeg fant ut at å vise frem det i 220 lange dyner med effekt, det ble litt vanskelig. Har ikke dere hatt 220 dyner frem til nå? Nei, så jeg tok med meg min nye putter. Hva er det for noe? Det ser ut som en alien putter. Det er sånn som du skaper skit av skoen din med. Ja, det så ut. Frick! Nei, dette er en TaylorMade Daddy Long Legs Plus, som de heter. En gang til. TaylorMade Daddy Long Legs Plus. Daddy Long Leg. What about Daddy Long Leg? Daddy Long Leg. Vet du hva, jeg ville gjerne at hvis du hadde vist meg den, bare den delen der, så hadde jeg sagt at det var noe sånn typisk sånn... skibinding. Jeg gleder meg veldig. Så bra. Jeg må bare si det at jeg fikk gavekort på Amazon, så jeg kan kjøpe mer bøker til Kindle min, så vi ikke var her nå. Bøker faktisk, ikke filmer. Shoutout til oss som får gaver. Hva skal vi med filmer når vi kan da kjøpe bøker? Ja. Hallo. Men har dere hatt det fint? Altså, Kristoffer? Selvfølgelig har jeg hatt det fint. Du, jeg har spist pinnekjøtt, ribba, kalkun, kalkun en gang til,
Det er bare en gang ribba, to ganger pinnekjøtt. Petter, kan vi få lov til å be om å få lov til å se midjen din? Nei. Show us, come on! Ingen som får se midjen, for jeg har spist så masse. No, no, no. No, no. Har du rullt ifra bordet hver dag? Du har vært ute og gått tur, og så hadde de jo ikke de boller, så derfor gikk du jo. Exactly. Right in. Du, vet du hva? Jeg må bare si det. Min bestemor, skjønneste damen i verden, sant? Shout out. Shout out til bestemor. Shout out til bestemor. Jeg kommer på besøk til hun, sant? Hun bare sånn der, du må ete mer, du må ete mer. Jeg bare stopper i meg, så hun bare, du må ete mer, du må ete mer. Sånn? Altid, hver gang. Hun var hos oss på julaften og nyttårsaften. Begge gangene så sa hun, du må være litt forsiktig med å ete så mye. Det kan være farlig. Og jeg bare, oi. Bestemoren hennes alltid presser i oss mat. Og jeg bare, damn. Da vet jeg spist for masse, når bestemor sier, man, you can't eat that much, that's crazy, that's crazy. Hun snakker ikke engelsk, men det hadde sagt ikke bare engelsk. Men jeg liker at Dan putter på både den der, og så engelsk, og han bare, men det er engelsken som ikke stemmer. Ja. Oh, this is du må ikke spise mer. Du må ikke spise mer. Det er ikke godt for deg, Dan. Men det er noen, en setning jeg aldri trodde jeg skulle høre fra hun. Nei, det var ganske aldri. Spesielt. Ja. Vi har 20 minutter på oss. Vi må være efficient. Okay. Wow. Er det da vi bare skal sitte alle sammen og så bare? Jeg vil bare spørre, hva gaver fikk dere til jul? Kristoffer, det er en ferisk jul. Nei. Kjære til Linn og Chris. Men dere fikk, gaver. Nei. Feirer ikke dere jul? They are material boys and girls who lives in the material worlds. De er av stoff og sånt. Det er helt riktig. Så du bare, what? Nei, I can't even. Da han bare, mener du at du ikke fikk en Du, by the way, angående denne, sant? Hvis du bruker batteriet nå, før du faktisk har brukt den, så telles ikke det på en måte. Da han bare, jeg har brukt skruvmaskinen min så mye, jeg har allerede måttet lade den en gang. Jeg lader den hele tiden. Jeg tror jeg må ta sånn fra, liksom. Jeg kommer til å elske, nå er det sånn der, hvis Charlotte, neste vaffelgutten, så er det sånn vafler og krem, da han bare, aha, jeg kan piske krem. Ja! Og så er det sånn at det bare en som skal gjøre til huset, han bare, peel a carrot, you say, så bare trer han gulroten innpå, og så holder han bare den skrelleren ved siden av, og så bare, det var en god idé. Men altså, det der små Bosch-sine, som jeg ikke husker heter. Ja, Exo. Ja, et eller annet sånt. Der får du jo vinåpner og sånt, ja. Ja, det er sant. Det er helt riktig. Kult. Ja. Nei, men jeg håper i hvert fall alle dere der hjemme har hatt en fantastisk tid. Vi er tilbake igjen. Det er 2016. Husk å skrive riktig på din første prøve. Papir, ark. Er det noen som har måttet skrive 2016 så langt? Ja. Ja. Nei. Ikke jeg nå. Jeg var på jobb. Kjære deg til en som jobber hele tiden. Yay! Kom og besøk henne! Nei! Linn, fortell! Nei, du vet ikke, det er kjempekoselig. Folk kommer innom. Det er veldig gøy. Jeg synes det er kjempeskjøy. Av alle ting, så er det tydeligvis, men har vi en del folk som følger oss, som faktisk bor i Bergen. Uansett så har folk funnet ut hvor jeg jobber, og det er veldig hyggelig å se folk når de kommer innom. Bare husk på at hvis dere har lyst til å snakke med meg, så bare vent på tur. Hva er det du sier? Er det noen som overrumpler deg? Ja, og det er veldig hyggelig. Det er veldig hyggelig Len, at de kommer innom. Du må bli vant med Famous Life. Sånn som, altså Brad Pitt kanskje bestemmer når han... Hvor tid han er, nei. Men han jobber jo med dette. Det er jo forskjellen. Ja, det er sant. Vi har jobb ved siden av. Det går på en. Vi blir ikke lønnet rikmannsgreier og dette greiene her. Enn så lenge stopper alle pengene. Ja. Lol. Og så kjøper jeg skruvmaskin til Dan til jul. Du... Til Dan fra julenissen. Men du vet hva som må komme etter denne der, sant, Charlotte? Det er et verktøybelte, sånn at jeg kan wear it on his hips. Oh. All day. Og noen andre som får seg Dan bare i verktøybelte nå. Da blir det sånn. Nei, men nå prøver jeg å la være å tenke på det. Og så Cola Light, er ikke det? Som er det reklamene alltid. Hadde han fått et verksutbelte, så hadde han aldri tatt av seg noe. Hvis det er det eneste han har på seg, Charlotte, så hadde jeg vært glad for det. Men du, 2016, folkens, det betyr at vi har holdt på med YouTube nå i cirka 1,5 år. Mm.
Har det vært så lenge? Ja, ikke for meg, det har gått fort, for dere. Det har gått veldig fort. Hva synes du om 2015 da? Har dere noen tanker om det? Ja, mange. Mange. Petter, okay. Det var et interessant år. I aller høyeste grad. Vi gjorde mye gøy. Og vi ble en del større. Ja. Så det var jo kjempekjekt. Vi har fått masse. Jeg begynte virkelig å komme i gang nå. Vi har fått masse nye folk som har begynt å følge oss. Og det er kjempegult. Det liker vi. Jeg har aldri hentet den putteren. Nå er det alltid klar å holde på med det. Den. Hva gjør du med en putter når du ikke har en ball? Ta på den. Ja. Men det er sant det, altså. Vi har hatt masse, det var masse vekst i 2015, og det, særlig på slutten. Og det var, vi har vært på Spillexpo og truffet mange folk. Og ja. So pretty. Det er bare kjekt. Det kjekkeste som skjedde i 2015, alt sammen, det er at jeg fikk meg putter. Long leg, Billy Long Leg, eller hva han heter. Daddy Long Legs, putt. Unnskyld. Ja, jeg synes det har vært sånn. Hvis du lurer, jeg må beklage. Det er ikke meningen å bare snakke om putteren min i dag. For de som tenkte, å, heldig grisen han. Men allikevel tenker jeg å skaffe en ny putter, så selger jeg for øyeblikket en toball Odyssey. Linn, ringer deg etterpå. Vis oss putteren. This one right here. Og hvis dere lurer på hvorfor han lå her, så er det fordi jeg har vast golfkøllen min i dag. Det er noe man må gjøre. Det er så mange vitser som florerer i hodet mitt dag og nå. Er det Lin, bare Lin, jeg som Lin, driver og tenker Lin, hele tiden Lin. Hvorfor det er? Linn, må du slutte å grunne av køller? Camilla Køll til Petter der i fred nå. Det jeg tenkte å si var jo det at, på dette tidspunktet her i fjor, så hadde vi, jeg tror, ca. 700 abonnenter. Så det har jo vært et år med mye vekst, så det har vært veldig kjekt. Jeg ønsker bare å si tusen hjertelig takk for alle dere nye folk som har støttet oss. Ikke minst så har vi sinnssykt mange som skriver koselige kommentarer. Og jeg tror ikke dere vet hvor mye det betyr for oss, hvor mye de kommentarene. Selvfølgelig, hvis dere skal ikke bare smiske, dere må si ifra hvis dere ønsker at sånn, noen som sa, har snakket om at vi hadde klikkelyd på opptak, for eksempel. Petter, du puster veldig. Charlotte puster veldig. Kristoffer, noen puster veldig i mikrofonen. Bare hold pusten, folkens. Nei, nå er det veldig bra. Jeg tror ikke det var pust, jeg tror noen drev oss og drev på med et eller annet på bordet. Det kan være. Petter og putteren sin. Nei, den står på gulvet. Hellegrin! Hei, Hellegrin! Hallo, godt nyttår! Hellegrin bare, hva er det dere holder på med der borte? ja, så de positive kommentarene dere har til oss om at dere liker videoene våre, mange nye folk som har sagt at de har sett igjennom alle Swagtan-episodene våre. Åh, det er gøy! Det er gøy å høre. Ja, det er litt gøy at vi må lage en sånn boxset, sånn 10 sesonger med Swagtan. Hæ? Det var en som hadde sett alle på 2 uker eller noe sånt. Og det var sånn, wow. Wow. Da har du sett masse. Kan jeg få mer for det? Da tror dere hvordan den er min. Jeg vil signere den. Oppå her da, på det kvita der. Ja. Hvor mye koster den der, ny? Jeg tror jeg betalte, kan det være 1200 kroner for den der? Hvor mye hadde du tenkt å selge den for uten signatur? Linn, jeg spør Linn, min Finn-konnoisseur. Finn-dronningen. Nei, men altså, jeg må jo gjøre research, sant? Da må jo finne ut hva den koster. Altså, en plass rundt 600-700 kroner hadde jeg egentlig tenkt. Ok, så vi snakker da. Hva betalte du for? Men vi tar ikke dette her, Petra. 1700 kroner med signatur, hvis du har lyst til å ha den, uansett om du golfer eller ikke noe å ha på veggen din. Yes. Bare ta så ring. Fordelen er at du kan holde den sånn, så kan du lotse det et svært. Petter, vil du bare skrive telefonnummeret ditt sånn et eller annet sted? Nei, jeg sa det nå. 4, 9, 3. Jeg sa det, bare ta så ring. Gøy. Oi. Altså, hadde jeg det hatt noe som jeg tror på Kristoffer kunne nummeret mitt, så... Nummeret ditt? Yeah, right. Nummeret ditt, ja. Det... Nei, det var feil. Ser det feil. Jeg vet nå hva nummeret ditt er. Så uansett, tusen hjertelig for at dere følger oss, at dere fortsetter å følge oss, og jeg håper at dere skal følge oss og være med oss inn i dette fantastiske året. Det er så også gøy, jeg må bare si det inn før du går videre. Si det. Vi har også 1415 følgere per meg sjekket nå på Instagram. Ja, det er kult. Det er kult! Det er veldig gøy. Kult. Da er spørsmålet mitt. Hvis ikke vi med det i år.
Eller i fjor, men tenk. 2015. Hæ? Begynte ikke vi med Instagram i 2015? Jo. Jo. Da har jeg spørsmålet i dag. Tror du at det er noen som følger oss kun på Instagram, og ikke på YouTube? I så fall så er de misser de out, for å si det sånn. Ja, ja, jeg er usikker på den altså, men det som jeg vet er at vi har mange YouTube-følgere som ikke følger oss på Instagram. Mm. Du er god til det, du da. Hvis ikke dere vet om vår Instagram enda, gå til Instagram. Alfakrøll, spillkontoret, så finner du oss. Det ligger ganske mye bra på Instagram fra oss by now. Vi er ganske travle i hverdagen vår, men vi prøver liksom også å huske oss og legge ut noe av typ. Jeg er ikke så flink på det. Jeg er ikke flink på sosiale medier. Ok, så har du flere unnskyldninger nå, for nå har jeg kjøpt ny mobiltelefon. Så. Som ikke har en app på grunn av jeg har problemer med Apple-iden min. Ja, stemmer. Men du, Dan? Ja. Du har jo nevnt at du skal vekk. Hva skal du gjøre når du skal vekk? Jeg skal på ferie til Bahamas! Koko, leita, ita, koko, kjeita, ita, koko. Hvorfor har du disse pengene fra? Du med den røde huden din, kanskje rett og slett så varmt. Kanskje kan mest se skrumaskinen sin. Koko, leita, ita, ita. Du vet hvor Bahamas er. Bahamas er nordøst. Anyway, det som jeg skal i 2-3 uker. Jeg skal vekk til sivilforsvaret. Og før du sier hvilket land er det? Forsvaret. Så ikke, det er ikke, det er ikke forsvaret. Er det en by? It's the land of the visibility jackets. Det er sivilforsvaret er, det er folk som blir kalt inn når Røde Kors og sånn ikke får til å finne noen. Ja, eller legge sandposer når det blir litt for mye regn. Ja, eller hvis det er skogbrann, så er vi sexy firemen som kommer inn. Eller hvis noen har en skrue løs i huset sitt, så kommer jeg inn, sparker ned dørene og bare sånn. Did somebody call a civilforsvar? Civilforsvaret her. Var det pålagt det at du måtte ha din egen skrumaskin når du skulle inn på civilforsvaret? Ja, det er fra de. Det er derfor du har fått den. Sivilforsvaret tar trykket. Det er den, så det er refleksvest. Og vernebriller. Jeg får faktisk sexy uniform, ok? Så, uniform. Refleksvest. Det er sånn som enkelte folk i vårt samfunn blir trukket opp til å måtte være med på. Heldige vinnere. Pliktige greier. Så derfor forsvinner jeg fra spillkontoret et lite øyeblikk. Men da! Hva skal vi gjøre uten deg? Nei, altså. Alt er gøy, ja. Dere kan ikke gjøre noe. Det blir sånn seriøst. Det blir veldig spennende for meg da, for det er dans som tar seg alt det tekniske. Så jeg vet jo ikke hvordan jeg starter opptak. Spennende. Det er ikke at du prøver å si, er at jeg er limen som holder spillkontoret sammen. Du skal se, i løpet av den tiden Dan er borte, så bare vokser vi med 10 ganger så mange følgere. Charlotte bare blir dritgod på alt det tekniske. Det blir på mange måter sånn, åja, Dan, han var med her, stemmer det. Kanskje du tar oss og... Ja, nei. Lag mat til Dan. Skru litt vann, Dan. Du kan lage mat til oss. Skru litt, skru. Nei. Dan bare... Dan er vekk i noen uker. Ja. Og da går det litt sånn i rykk og napp, sant? Altså, fordi det er movie magic, hva tid ting spilles inn og hva tid det kommer ut. Ja. Det er sant. Men man vil nok da i alle fall vekk i noe swag town og litt sånne ting. Forhåpentligvis... But we shall do the best to get by. Ja, forhåpentligvis så er jeg fortsatt aktiv på Instagram. Så hvis ikke dere følger oss der enda, så må dere følge oss Instagram! Okay. Jeg kan snakke ordentlig også. Bare. Jeg kan kanskje si en ting, for dette er det første gang som jeg kommer på kamera. Hvor jeg faktisk har farget håret. Det er ikke rødt lenger. Så... Der er det utvidet rød skinn da. Det er lilla-ish. Men, det er egentlig lilla, det er bare hun har på veldig sånn rød farge på cammen sin. Ja, det ble sånn. Varme farger. Varme farger, helt riktig. Ja. Cool. Jeg synes det var fint. You should try it. Kanskje en dag, hvis vi har en eller annen stream, eller... One of them days. Det jeg tenkte å si, det var at vi er nå i første uken av 2016. Vi har tatt ferie i desember, så vi må ta oss og spille inn. Opps, der holdt maskinen din på å gå i bakken. Skål. Vi har såpass kontroll. Ta så klipp inn her når Kristoffer falt av krakken på kjøkkenet sitt, når Kristoffer og Petter spilte Cops tilbake i tiden. Men da... Altså, hvis vi egentlig hadde den til nord her nå, så hadde han kommet inn.
nei. Men da gir vi oss på... Samtidig så greier jeg, Hvordan får du en datamaskin til dette av pulten når han står på en pult? Når han står 70% av pulten? Ja, hvorfor gjør han det? For det er ikke plass. Ja, mikser pulten selvfølgelig. Så mye annet drit. Nei, han står... Kristoffer har lagt Hackintoshen til. Ja, jeg... Nei. Takk, Petter! Bare ta på den... The fire is on! Petter broken. Brann broken. Vennet, jeg kan fikse den! Er det noe det går sånn... Vet du hva? Jeg har faktisk lyst til å se Charlotte med den der James Bond-stilen. Nei! Charlotte? Give us the James Bond. Egentlig ville bare gjøre det. Ja, by the way, jeg driver og reinstallerer maskinen min, så vi får se om det blir litt sånn teknisk... Det er derfor ikke jeg tok opp Swagtan-episoden som kom ut denne uken også. Så jeg må bare få fikset maskinen min. Poenget mitt var også å si at... Hvis dere har en ubrukt PC, send den til spillkontoret, postbox, spillkontoret. En ubrukt? Hvis du bare har en ubrukt PC liggende etter julen, for eksempel. Hvis dere har en ubrukt gamer-PC... Nei, jeg synes ikke god nok at Chris kan spille på han, så selger Lina på Finn. Til inntekt for å spille kloa. Men Sander, hva gjør du med maskinen din? Hvor skal du med den? Du bare, jeg skal gi den bort, mamma. Hvem skal vi gi den? Spillkontoret trenger den. Spillkontoret trenger den, de som jeg ser på video av. Du bare, du kan ikke gi den bort maskinen din. Jeg har allerede sagt at jeg skal gi den bort. Jeg må den. Skal ned på postkontoret poste. Ok. Det var ikke til meg et hørespill i to deler. Det er en ting. Mål for 2016. Kanskje vi skal prøve å få oss en egen postboks? Ja, det hadde vært gøy. Jeg vil ha en postboks. Synes du ikke dere det? Jo, det hadde vært gøy. Det var veldig gøy. Kan dere sende masse sånn gøy post? Vet ikke hvor tid det blir, men forhåpentligvis 2016. Hei, veldig mye. Det hadde vært veldig kult, for da kan folk sende oss tegninger, de kan sende oss brev, drill, gamingmaskiner. Hei, Valdis! Hei! Oh, he hates this. Han er ikke så glad i personlighet. Jeg var jo hjemme i jula, og da var hun min kjære søster hjemme, og hun hadde med seg katten sin. Har du noe med seg? Ja da, og han liker jo ikke mennesker, så er det forsiktig. Så en uke så tror jeg så han to ganger. He only ran away. Wow, hun liker mennesker litt for godt. Det jeg skulle si var at så vi kommer til å fortsette med Swagtown. Jeg håper dere koser dere med OL-episoden vi hadde nå i jul. Tusen takk til Truls, Kaim og Mitch for å være med på det. Det synes jeg var dritkjekt. Det var veldig rett og slett. Helt super. Veldig koselig. Jeg likte så godt den kommentaren som jeg ikke har svart på, hvor noen skrev, hva er den sangen som Linn synger på dette? Oh, ja. Du, det synes jeg var kjekt. Det jeg synger, det er det Amerika gjør for hver eneste gang de skal gjøre noe sportslig. Den amerikanske nasjonalsangen. Star Spangled Banner. Yes. Så vi fortsetter med Swagtown. Og vi fortsetter med solen. Litt endringer der for året, det er at vi kommer til å komme sikkert litt flere folk inn der. Yes. Få litt fart i byggeprosjektene og gå litt crazy og ta over solen. Si, jeg skal komme og samle litt. Ja. Vi putter vår mester samler Charlotte på saken. Bare sånn. Ja, ok, så jeg går ned og graver. Okay, her, 64 diamanter. Vær så god. Yes. Oh, that's how I do it. Sånn er det ikke når jeg og Linn holder på. Linn bare, skal vi gå og grave? Jeg bare, nei. Kjedelig. Det var en kveld jeg bare, du skal vi gå og så Petter bare, ja, det kan du gjerne. Men ja. Når det er sagt, så gjorde ikke du en drit. Nei, det er drit. Jeg bare, ja, så det er helt klart for alle at hun sa det. Så du må bare gå, ja, da er det godt mulig at jeg gjør det. None was done, for å si det sånn. So get off your high horse. Så solen kommer det selvfølgelig mer av. Vi vil gjerne ha litt ideer fra dere hvis dere har noen ønsker om hva som skjer videre. Våre planer der er vel at det blir noen nether-tur for litt kvarts etter hvert for å fullføre noe hus. Og så har vel dere røpt også at dere planlegger å bygge en Let's Play. Ja, vi må ta med litt av Let's Playene. Vi har alltid sveget han inn i solen. Det skal bli episk, så skal vi ha tidenes solen battle. Ja, det blir gøy.
For meg, jeg er tom for stemme. For meg de andre også. Videre så har vi planer om å fortsette med GTA Heist og GTA Bare Tull og Tøys. Vi må finne en til, sånn at vi kan spille det der offense, defense greiene, for det ser så gøy. Hvor mange må du være da? Du, altså, du, det holder med fire, men det er kjekkere med seks, for da har du tre lag på to. Ja, sånn, ja. Skal vi kidnappe Truls igjen? Dan bare. Vi trenger en Xbox 2 i tillegg. Dan. Bjarne. Kanskje noen kan sende oss en Xbox? Ja, til postbox 57 spillkontoret. Ikke sende det der. 57 spillkontoret. Jeg lurer på hvor det hadde havnet. Ikke sånn i hvert fall. Ikke sånn. Og så ønsker jeg egentlig da, og så sier til dere, det vi ønsker å ha tilbakemelding av deg på, er hvilke spill skal vi spille i 2016? Bear in mind, vi spiller på Xbox One, vi spiller på PC, og vi spiller på Mac. Så vi kan, alle spill da. Vi kan tilpasse oss, men det er ikke slik at hvis alle skal spille spillet, hvis det er et spill dere har lyst til at alle skal spille, så må spillet både kunne fungere til Windows og Mac, og eller det må være til Xbox. Vi har bare fire bokser Xboxer, så da er ikke det alle sammen. Nytt å få se for 2016, enda en Xbox. Yes! Yes. Ja. Hvis det er noen som lurer på hvorfor mitt kamera beveger på seg nå, så er det fallet om å bruke halen sin til å prøve å vite det. Bare sier hva du kan synes om at vi holder på her. Så det har jeg lyst til å ha. Skal de skrive hashtag 2016, og så hvilke spill de har lyst til at vi skal spille? Do it! Og hva mål synes dere at spillkontoret skal ha i 2016? Mm. Jeg likte at det ble en sånn liten smålig diskusjon mellom to stykker kommentarfelt om vi kom til å bli større eller ikke enn Prebz og Dennis. Ja, det var jo kult. Og hei på deg. Begge parter vil jeg si, jeg synes det var gode argumenter begge veier. Jeg får være helt ærlig, Prebz og Dennis er dritstore. Det kan godt være at de ikke vil bli like store som de. På den andre siden, give it some time. Så, hvorfor skal vi bli like store som de? Vi er jo awesome. Jeg bare sier at for de har bare en for Sotra, og det trekker de opp. Nei, det trekker ned. Vi er fantastiske. Nå kommer denne besten og er fantastisk. Sykt nå. Så, ja. Så, hashtag Sotra. Nei, hashtag 2016 og ditt spill ønsker her. Er vi på tiden nå? Ok, hashtag 2016 og ditt spill ønsker her. Hashtag 2016 og hva vi skal, hva målet vårt skal være. Og så det må jo være en annen hashtag. Hashtag. Ja, si da. Hashtag. Big. Nei, hva er det? Daddy. Long legs. Hashtag daddy long legs. Og så målet vårt for 2016. Kristoffer, daddy long legs pluss, ok? Pluss. Takk, Lin. Hashtag daddy long legs pluss. Dette er dansk å redigere. Du må putte tekst på hver eneste greie. Oi, heller. Vær så god, Dan. Jeg skriver deg meg og meg om hvordan det skrives, Dan. Men Kristoffer, Nei. Petter. Det er jo jeg som skal selge den igjen, så jeg må på en måte vite hva det er som kommer om noen år. Daddy Long Legs Plus skal aldri selge. Aldri? Ok, dere så det her. Den dagen Petter tar kontakt med meg for at jeg skal selge Daddy Long Legs Plus, så kommer jeg bare si... Kommer du til å bli tatt for det den dagen hvis du vil selge den igjen, og de bare, hei, i episode sånn og sånn av Swag Sunday, så sa du at du aldri skulle selge den. Det er så høyt, Kristoffer, du roper og skriker så fra deg. Eneste grunn til at du skulle solgt den, det er fordi det blir sponset av et annet merke, sier du sånn. Hva er det merke du skulle sitte av? På Putter? Hashtag vi. Nei, kontanten Scottie Cameron, Putter. Scottie Cameron, dere... You're on. Sponsor. Du, jeg har ikke hørt etter de siste to minuttene nå, så jeg tror vi må runde av denne videoen. Da er det dessverre tom for konsentrasjon, som vi gjør. Så vi må slutte nå, tror jeg. Kan du bare gi den tilbake i den skruemaskinen, så låter det sånn at vi får litt mer boost? Jeg liker at kameraene til Dan og Charlotte er såpass langt ifra hverandre at der kom akkurat hånden inn i Charlotte siden. Ja, folkens. Tusen hjertelig takk for at dere så på denne Swag Sunday. Husk å like, kommentere og abonner. Husk å følge oss på Instagram på Spillkontoret. Så ses vi i neste video. Hashtag 2016 og ditt spillønske.
kjør maskinen. Hashtag, nei, stopp. Hashtag Daddy Long Legs Plus og ditt mål for 2016. Og så elsker vi dere alle sammen, så må dere ha en fantastisk godt uke videre. Godt nyttår! Godt nyttår! Ha det! Takk for det gamle, og så videre. Ha det! Ingen skru av noe opptak! Dette skal være med! Dette skal være med! Det var til oss! Dette skal være med i opptaket! Dere kan få lov å gå! Bare for å vete, så må vi synke dette på etterpå også, så bare forsørge for at det ikke blir så frame drops og sånne ting. Så vær så god, her er behind the scenes! Dere andre må gå, dere som ser på! Stikk! Dere må gå nå! Vi andre, vi skal synke! Litt synka! Ja, en, to, tre! Ha det! En, to, tre! En, to, tre. Og så teller vi det. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0. Wow. Ha det bra, alle sammen.